Good for you, like a banana. Like you're on a streak of Hawkins and Jays, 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 Jays. You and everybody but your dog, you can all fuck off. Shawty's like a melody in my head that I can't keep on. Da kan vi slutte å plage naboene. Nå Mathilde hjemme. I Oslo! Fikk jeg snappet at hun var på Gardermoen. Jeg har ikke sett Mathilde siden 21. desember. Det har egentlig vært veldig deilig. Jeg har lyst til å gå og bytte bøk. Jeg orker ikke den her, faktisk. Kjenne. Hallo, hallo, hallo. Skikkelig svett. I dag så er det på tide med en under dyna. Nå har det jo vært veldig grått og trist vær på kanalen de siste ukene. Så nå tenker jeg at vi fyrer på med litt sex. Er det farlig å putte inn en tampong med enden på en sminkekost? Nei. Jeg synes dere er veldig søte. Nei, det er ikke farlig. Bare husk å holde i tråden så ikke den forsvinner opp, for da kan det bli litt vanskelig å få den ut igjen. Kjør! Prøv å ha sminkekosten ren da, fordi at tissen er veldig ufintlig. Kommer det bakterier inn så kan det gjøre litt vondt og sånn, så vask børsten. Har du noen gang vurdert OnlyFans? Nei, jeg har aldri engang vært inne på tanken om en OnlyFans selv. Ja, nå er jeg jo inne på tanken, men jeg har aldri vurdert det. Eller nå er det normalt å ikke få mensen på 6 måneder etter man har sluttet på p-piller, er litt bekymret. Jeg skjønner godt at du er bekymret, men ja, det er normalt. For ganske mange så tar det flere måneder før mensen er tilbake. Første gangen jeg sluttet på p-piller var jo etter et par år. Da tok det, ja, for meg flere måneder også. Men sist gang jeg sluttet på p-piller, da hadde det også gått noen år på p-piller, så tok det... Så tok det bare noen uker, så det er litt sånn hipp som happ. Hvis du heller på en måte har lyst til å være sånn 100% sikker og ikke høre på meg, fordi jeg har jo ingen faglig ekspertise i det jeg sier, jeg sier jo det som jeg leser på sider og forumer og sånn, så vil jeg anbefale deg å forhøre deg med en helsesykepleier. Når man suger noen, får man liksom det hvite inne i munnen. Hvis du tenker på sperm, så nei, ikke hvis han ikke kommer. Men det finnes noe som heter pre-cum, som er litt grann sperm, som kommer, eller som er en slags sånn spermveske, som også kan gjøre deg gravid. Og det kommer gjerne litt på tuppen av pikken, helt i starten. Eller også under akten også, før han kommer. Så det kan du få i munnen, men det er som regel ikke så veldig mye pre-cum, men det er nok til å gjøre deg gravid. Kan det være farlig å sove med tampong i over 8 timer hele uka man har mensen? Her står det at unge jenter og kvinner ikke skal frykte at man skal få det som kalles for toksisk sjokksyndrom, som man kan få. Men at unge kvinner og jenter ikke skal frykte det når man følger de anbefalte retningslinjene for tampongbruk. Så man kan altså få noe som kalles for toksisk sjokksyndrom hvis man har tampongen i mer enn 8 timer. Og her står det på NOI at det er en sjeldent, men alvorlig tilstand som skyldes giftstoffer fra streptokokk eller stafylokokkbakterier. Jeg anbefaler ikke, virkelig ikke, å sove med tampongen i mer enn 8 timer. Hvordan får man kjønnssykdommer i lesbiske forhold? Det får man akkurat som i heterofile forhold. Du trenger ikke ha en penis inn i kjeden for at det skal smittes. Det er slimhinnene. Det er der det blir vått når du har sex, da. Alt det er jo slimhinner, og så fort du rører det, så kan det bli smitte. Jeg får ikke orgasme under sex. Er det noe galt med meg, eller er han dårlig? Han er dårlig. Det er faktisk mest normalt. Det er flere kvinner enn ikke som ikke får orgasme, og det er veldig kjipt. En stor grunn til det er at sex er mer tabubelagt for kvinner, og derfor så holder vi litt mer igjen, vi er litt mer usikre, vi passer på oss selv litt mer, vi er ikke helt komfortable i kroppene våre, vi er redde for å bli dømt for hvordan vi ser ut, og da klarer vi heller ikke å slappe av, og da er det kjempevanskelig å få orgasme. Og spesielt hvis det på en måte er lagt opp til at dere skal ha sex når dere kommer hjem klokka 10, da kan det også være vanskelig å få orgasme. Så jeg anbefaler egentlig at du og typen bare ser på en film eller noe, og så kan du bare ta hånda hans på tissen din for eksempel, og så kan han sitte og leke litt med den, og så blir det på en måte så det er så avslappet, for da er det sånn, blir det sex eller blir det ikke sex, I don't know. Men hvis du føler at du er trygg, og hvis du bare blir så sur fordi du ikke får orgasme, så kan du prøve å kjøpe et sexleketøy som du kan bruke på klitten, men
mens du har sex, eller at du tar på deg selv mens du har sex. Ja, det finnes masse man kan gjøre, men dessverre så er det sånn. Bare at for jenter så er det mye vanskeligere å oppnå orgasme. Her er den som skriver. Jeg har store brystvorter og en brunlig vagina. Bryr han seg om det? Og det er så mange jenter, spesielt jenter, det er et par gutter også, men mest jenter, som sier sånn, jeg har en kjønnsleppe som er lengre enn den andre, jeg har store, mørke brystvorter, jeg har små, veldig lyse brystvorter, jeg har hår på brystvortene, en rumpeballen min er større enn den, er det noe som tenner gutter? Og så må du tenke på deg selv, si din vennegjeng, liker alle dere den samme type gutten? Liker alle dere at brystvortene ser sånn ut? Altså, nei. Alle liker ting forskjellig. Det finnes inget ideal for alle gutter. Så slutt å være så opphengt i hvordan kroppen dere ser ut. Jeg vet at det er enkelt å si det. Men om du har en mye større pupp og en leppe som henger og ikke den andre og whatever, og en gutt kommenterer på det. Ja vel, men da har søpla tatt ut seg selv. Da vet du det. Ja vel, ha det bra. Prøv å ikke tenke på kroppen din som kun et sexobjekt. Tenk på kroppen din som at du er en kvinne som kan føde barn. Du kan gå på beina dine, du er normal. Prøv å tenke sånn heller, jeg vet at det er vanskelig når man er ung, men jeg skulle ønske jeg tenkte mer sånn. Hvordan få han til å ikke dumpe deg etter han har pult deg? Altså, hvordan ikke bli brukt? En policy, hvis du er redd for det, er at du drar på 3-4-5 dates, så mange du vil, og at han er klar over at det kommer ikke til å skje noe. Før femte date. For da har han rukket å bli glad i deg, ikke sant? Hvis du liker en fyr, har likt han en stund, han begynner å vise litt interesse i deg, og så tenker du, yes, nå kan jeg få pule. Og så tenker man sånn, åh, kommer jeg til å bli brukt? Da vil jeg heller bruke tid på å bli litt bedre kjent. Det er så voksent og teit av meg å si det, men på å bli bedre kjent, på å henge og gjøre andre ting enn å ha sex. Man trenger ikke ha sex hele alle tiden, det er en kåte dritt. Neida, jeg skjønner jo det. Bare heng. Se på en film. Dra på kino. Heng med venner. Og la dere få et sånn type bond først. Og hvis han dumper deg etter det, ja vel. Det er ikke alltid man kan forutse sånne ting, så da må man bare bite tenna sammen og bare komme seg over det, uansett hvor jævlig vondt det kan gjøre. Tips til å tørre å slippe seg helt løs under sex. Skru av lyset. Det er et tips. Fordi da ser man ikke hverandres fjes. Man ser ikke hverandres kjønnsorganer, man ser ikke hverandres rumpe, og da tør man å slippe seg litt mer løs. Eller for eksempel hvis dere skal ha sex i dusjen, skru av alle lys, men ha på et lite t-lys for eksempel. Og så kan du bare si også til, hvis det er et forhold da, eller den personen du skal ha sex med, bare si til vedkommende at jeg er litt usikker på min egen kropp, hvis det er det som gjør at ikke du tør å slippe deg løs, så jeg setter gjerne pris på om vi kan skru av lyset. Ikke sant? Hvordan vet man at man har eggløsning? Er det noe som vises på deg? Dette finnes det faktisk flere apper på, som liksom tracker eggløsningen din. Da gjør det gjerne litt vondt nederst i mageregionen, pluss liksom på siden. På siden her, og gjerne rett over her, så kan det gjøre veldig vondt i noen dager. Kan nesten kjennes litt ut som luftsmerter. Og så får du jo et hvitere belegg i trusa enn normalt, gjerne litt mer. En utflod da. Tips til morsomme ting å gjøre i senga med partneren sin. Dere kan jo laste ned apper, hvor det er sånn Kamasutra for eksempel, eller at dere skal gjøre forskjellige stillinger. Og så er det jo bare, rett og slett, å bare kjenne på når det skjer noe morsomt, som for eksempel hvis det kommer en fittefis, eller hvis du bor i kollektiv og noen kommer hjem, og dere må være stille, så er det litt gøy. At man er mer fri i sinnet. Sex er jo ikke bare sex, det skal være morsomt, og det skal være befriende, ikke sant? Hvordan gå ned på en kvinne under akten? Det kan man gjøre på mange forskjellige måter. Enten så kan jenta liksom spørre om du har lyst til å gå ned på henne, eller så kan du jo, før sex for eksempel, hvis du vil gjøre henne kåt, så kan du jo på en måte legge deg litt opp på henne, ikke som en planke, men at du liksom kysser henne litt nedover her, og så litt nedover her, og kanskje litt på puppen, samtidig som du tar hånda ned, og så beveger du deg nedover, og så bare og vær forsiktig, ok? Ikke noe sånn. Er det normalt at man får mer lyst på godteri i puberteten? Ja, og det er fordi at alle hormonene du har i kroppen er sånn og da får man også lyst på mer godteri. For meg da, som ikke er i puberteten lenger, så skjer jo akkurat de samme hormonforandringene ish, når jeg har mensen. Da er det jo masse hormoner også, og da de fleste kvinner får jo lyst på godis når de har mensen. Kan man ha sex med mensen? Det kan man absolutt.
Kjør på! Har litt lyst til å prøve anal, og har kunnet prøve, men har traumer fra en som bommet på feil hull. Og det kan jeg forstå, fordi at når det skjer, så gjør det veldig vondt. Men den du har lyst til å prøve med anal med, fortell han det. For analsex gjør ikke vondt når du gjør det riktig. Pikken skal liksom bruke gjerne 3-4 minutter før den er helt inne, for at den skal varme opp musklene som er i rumpa. Og så er gutta nødt til å lære seg hvordan man gjør det. Faktisk. Det er ikke bare... Er det normalt å ikke barbere seg der nede? Ja. Og hva så om det ikke er normalt? Eller hva så om å shave seg er ikke normalt? Gjør det som passer deg, og det som du føler deg mest komfortabel med. Enkelt og greit. Det er ikke mange som skal se nede i trusa uansett. Hvordan ha sex med en jente når man selv er jente? Det som jeg syns er så fint med å være i et forhold når man har sex med noen, er at man kan utforske. Det er ikke alltid man vet, og det kan hende at hun jenta som du vil ha sex med heller ikke vet hvordan man skal ha sex med jenter. Prøv å google sex positions for girls. Saksing for eksempel er jo når begge, dette er beina, er jo når man ligger sånn her og gnikker. Du kan sutte, du kan, ja, jeg har aldri hatt sex med en jente sånn, så, men prøv dere fram. Opp ned, kan ligge på magen og brette beina opp, det går an å gjøre masse forskjellig. Hvordan vet man om man er klar for sex eller ikke? Selv om du er nervøs, så betyr ikke det at du ikke er klar. Det å være nervøs, det kan være positive følelser også, at du gleder deg, men er litt sånn, oi, jeg lurer på hvordan det kommer til å bli. Blir det bra? Blir det dårlig? Så jeg tror at når du har funnet en person som du er glad i, og du føler deg trygg på den personen, at du da er klar. Også at man bare får prøve seg fram. For man hører så veldig mye om alle disse som er så sikre når de har sex, og jeg lå med 3 i helga, det var bare sånn, Og så bygger man opp de største forventningene til å ha sex. Og det trenger man ikke i det hele tatt. Kan man blø igjennom når man bruker tampong? Det kan man. Det kommer jo helt an på størrelsen på tampongen. Og størrelsen på tampongen eller på OB-en har ingenting å si hvor vid, eller hvor brei eller svær du er i hølet. Det handler rett og slett om hvor mye du blør. Så hvis du har den minste tampongen, men du blør veldig mye, så kan det hende at den rekker å blø ut og blø gjennom før det har gått 8 timer også. Så du må bare lære deg å kjenne etter hvordan mensen din er, rett og slett. Hvordan ble du diagnostisert med ADHD? Dette her har jo ingenting med under dyna å gjøre, men litt self-promotion. Kjøp boka mi, så vet du hvordan. Hvordan forteller pappa at jeg har fått mensen? Altså, alle pappaer vet at sine døtre får mensen. Så om du en dag sier at hei pappa, jeg har mensen, så kommer han ikke til å få bakoversveis, for å si det sånn. Men jeg kan forstå at det er mange jenter som synes det er litt skummelt, litt flaut å fortelle pappaen sin som ikke har mensen at du selv har mensen. Så det som går an å si er for eksempel å bare sende han en melding, si sånn, hei pappa, kan du kjøpe meg en pakke bind? Og da skjønner han at du har mensen. Eller så hvis du ikke tar det over melding, bare si det til han. Hvis han et bilde for eksempel av en pakke bind eller OB eller noe sånt, bare, hei pappa, kan du bare sende meg, kan du bare kjøpe meg dette her? Når jeg har mensen, bæsjer jeg mer? Er det vanlig? Ja, jeg har hørt det. At det er mange som bæsjer mye mer når de har mensen, ja, så gjør det. Det er kjemperart. Noen ganger kan krampene som oppstår i livmoren der menstruasjonen kommer fra lage bevegelser som gjør at tarmen masseres. Dette kan gjøre at bevegelsen i tarmen er ekstra stor dagene rett før og etter mensstart, og gi økt avføringstrang slash behov for å gå på do. Dette kan du ikke gjøre noe med, og er styrt av kroppen. Ja, så yes! Det er vanlig. Hva er hemorrider? Det er små utblåsninger i endetarmen av bakterier. Deilig. Jeg får ofte hemorrider, og det er veldig irriterende. Det kommer som regel av hvis du presser veldig hardt når du er på do. Som for eksempel alle som føder får som regel hemorrider, for da ligger man og presser og presser og presser, og da kan det sprekke, og så blir det dannet en sånn liten pose. Og disse sprekker som regel av seg selv, og det kan komme litt blod når du bæsjer. Da har den sprukket. Men jeg anbefaler uansett om du har blod i avføringen av det, at du drar til legen bare for å dobbeltsjekke at det er fra hemorrider og ikke indre blødninger. Hemorrider kan også klø, dessverre. Det er kjipt når du går på Kiwi og skal handle deg brød og melk, og så bare... Nå vil jeg klø meg i rumpa. Jeg er bare 13, men jeg er kjempekåt hele tiden, og sex er alt jeg klarer å tenke på. Tips! Ja, da er det jo bare å utforske seg selv da, når man ligger og skal sove og prøve å ta litt på seg selv. Få en orgasme kanskje, hvis det går. Jeg husker jo jeg også da jeg var 13 år, og det var en periode... Altså, jeg var så kåt jeg også. Jeg var, ja, 12-13 år. Jeg satt på biblioteket, skolebiblioteket. Det var etter skolen hadde sluttet, så det var ikke så mange på biblioteket. Så pleide jeg å sette meg liksom innerst bak et hjørne, og så gikk jeg på bibliotek-PC-en, søkte opp porno, og satt og gnikka tissen
inntil stolen jeg satt på, inntil liksom armlene på stolen. Tampongen klør når den er i. Gjør vondt å bøye seg ned, hva gjør jeg? Da høres det nesten ut som at du har en for stor tampong til mengden blod du blør når du har mensen. Så da anbefaler jeg en mindre størrelse i OB eller å bruke bind. Grunnen til at det gjør vondt når du bøyer deg ned er fordi at tampongen er så tørr, så da gnager den jo mot veggene inni tissen, og da gjør det vondt. Hvordan vet jeg liksom at tissen min er normal? Fordi alle tisser er normale. Med mindre du opererer den, da er den ikke normal. Det finnes ikke noen fasitsvar på hvordan en tiss skal se ut, og det må folk få inn i hodet sitt. Er det sunt å onanere hver dag? Ja, de sier jo så. For at det utløser jo masse deilige følelser når man onanerer. Og jeg har faktisk hatt lyst til å prøve en video hvor jeg onanerer sånn 5 ganger om dagen i en uke eller noe, og ser om jeg merker forskjell på humøret mitt, eller på om jeg er mer lystbetont, eller om jeg blir, ikke sant? Kunne det vært gøy? Yes, men jeg tenker at vi gir oss nå. Det var veldig mange flere spørsmål. Jeg kom bare til å stå og lese og lese og lese og lese og lese. Men nå har jeg spilt inn mye over en time, så jeg tenker at jeg har fått svart på ganske mye som dere lurer på. Jeg håper i hvert fall at dere likte videoen, og jeg håper at det er deilig for dere å se at jeg er litt mer tilbake på YouTube nå. Jeg føler meg klarere. Energien min er her nede. Men det er veldig deilig å stå og snakke med dere. Jeg har savnet det skikkelig. Så håper jeg at dere har hatt en fin jul og et godt nyttår. Og så snakkes vi i neste video. Jo, for gøy hvis dere har blitt med helt til slutten. Kan ikke dere kommentere deres favorittsexstilling nede i kommentarfeltet? Hei da!